ikke finnes. De fleste ville vel la det bli med drømmen, men ikke mannen vi nå skal møte. Han startet prosjekt Turbo. Ja, her er jo en Mercedes da, 190E, 580-modell. Og den jo grønn, som dere ser. Stygg og fæl. Styggest fargen har skjedd. Jeg har begynt å prøve skjært litt den her. Og prøve å få opp bakluka her. Den såpass dårlig låsen her, kanskje. Der. Så skal den inn sånn som det her. Der bare grovskjært, så det skal finjustere, så jeg må gjøre om bakstykket her, og for det skal være rett ned, og andre type bakluke, for midtpartiet her, det skal være på bakluka. Og oppå her, så kommer det en stor spoiler, for å så få nok markpress på bilen i stor fart. Gammelmotoren din har jeg tatt ut av, og solgt unna. Nå satser jeg heller på en 2,5 liter 16-ventilert motor. Og det blir jo nytt, alt sammen. Ny maskinering av nye råder og stempel og topplokket blir portet og en stor turbo på der, ja, med datastyring da. Det som den egentlige jobben min da, det elektroautomasjon da. Og den store hobbyen jo bil da. Det jeg skal bygge her nå, det en bil som skal yte en 600 hk, tenkte jeg utgangspunktet. Motoren din er bygd for å tåle mer, men jeg satte på 600 hk her nå. Og for gatebruk så blir det programmert til 300-350 hk, alt ettersom hva biltilsynet tillater. Og toppfarten blir teoretisk kanskje 350, men det vanskelig å kjøre så fort, men i hvert fall 320 og 330, tenker jeg, rundt omkring. Det skal jo, jeg må passe på at det ikke er lett med bilen. Ja, det var ikke ille der. Det er rundt jackpassene som det er verst, ser jeg. Bitene er jo så bra at det går an å bare sveise inn her igjen. Så slipper jeg å lage en ny. Har jeg profilen alt klar her, vet du. Enklere før sjøfer da var det bare å kneppe av på lista og presse ut ruta helt, men når de hellimt så er det ekkelt. For en vanlig mann i hvert fall. Der, endelig. Her kan du få til meg hvis du vil. Vi må vel ta frem det gamle klesstativet. Bruk det som en reserve. For klesstativet, ja, andre klesstativet er jo trengt litt sveising. Jeg har jo ikke akkurat noen sveisehjelp for tiden, så det er jo gått helt av baki. Innen der. For at han fikser og ordner det, er jeg veldig stolt over egentlig. Og han er sånn, egentlig en liten tusenkunstner. Det der ser jeg at jeg har det med å bruke det mot noe. For han sier at alt går an, Grete sin. Ja. Ja. Og så sier jeg, legger jeg meg det på minnet, ikke sant? Så når at jeg vil ha fikset noen ting. Nei, vet du, Grete, det går ikke, for dere der blir problem der, sin. Nei, du sier at alt sammen går, så det er bare å fikse det. Det jeg tenkte da, å ta fronten fra den C-klasse Mercedesen her, frontlukten og grillen og det da, og sette på den. Resten av stallingen, det skal bli fra BMW hadde jeg tenkt. Det blir noe lignende sånn som det her, bare at det blir Mercedes
løkten og Mercedes-grillen av den C-klassen som vi så I sted. Tror aldri jeg skal anslå noe pris på denne Mercedesen, for alt han får til Mercedesen der, det har han fått av en god kompis, og det byttearbeid. Jeg var ute en kompis min, han Tor Egil Berdal. Vært ute av han her, så jeg har helt på å hjelpe han bytte. Og så måtte jeg jo si at jeg, som takk for hjelpen, så fikk jeg bilen. Men Grete, hun kjøpte ikke allerede stedet min gang, men jeg holdt meg hard der da. Men sannheten av det jo at jeg betalte 10 000 for den. Så jeg kunne ikke si at jeg brukte 10 000 på bilen, vet du. Nei. For da hadde jeg fått lov til å komme hjem med bilen, men jeg fikk den. Da var det jo greit. Jeg har jo god hjelp av kompisen min borte I gata her, han Trond da. Han kommer jo så ofte han har tid å hjelpe til, for han gleder jo seg like mye han har til å få være med til å kjøre. Hallo! Hallo! Det vel en rød rødt dag! Rydda og greier! Du Trond? Skal vi... Jeg lurer på om vi skal skjære bort det, Rani. Så lar vi proffen være, som kan stive opp. Ja. Og så skjærer vi opp hele driten her. Og så bukker vi til en ny dørstokk, og det gjør vi på andre siden, så slipper vi allerede å holde på å sveis igjen. Ja, så da får vi det til ordentlig. Det ikke noe lang behandlingstid, så det på... Sånn, hva tror jeg har vært da? Vi tenker at det blir handling her. At det blir klart for dørstokken, da. Det ikke opp inn og styrer først, nå. Nå passer jeg. Få se. Går så hadde vi hele går I kveld. Vi visste ikke hvordan vi skulle gjøre det I går. Hva er fremdriftsplanen nå? Nei, vi må prøve å få til fronten da. Jeg ser nå vel mer enn hva han tror, tenker jeg. Og hvis ikke jeg får med meg noe her, så går jeg bare på kjøkkenet flere. Litt annen vinkling, så da ser jeg jo... Rett bort på kaffebordet, Anders. Jeg kan jo ikke kjeppe over noen gram for mye av oss, sikkert. Over 100 kilo, ikke adgang. Ja, det blir slanking til sommeren, vet du, Trond. Har du boret med 8 millimeter, da? 8,5. Ja, det 6 millimeter. Du skal ha hvis du skal gjeng 8. Ja, men nå tok jeg gære. Svemling, det må gå an og tenk. Jeg kan gå ned en grad, vet du. Ja, jeg blir mutter, da. Det får du ikke det. Går det bra for vekkene til deg, da? Det greit. Det var bare I 18, men, vet du. Passe inn her, da. Nei, den skal ikke være på din sida. Nei. Få den, da. Jeg tenkte å prøve, da. Vi har ombært nå, synes jeg. Da kan man forstyrre meg I arbeid. Det stemmer jo ikke I vinkelen her, da. Utprøv deg litt. Du, hvis ikke stemmer, skal jeg fuge I min omtrykk. Ja, for at den skal sitte. Ja, men de jo for kort, da. Nei. Å, nei, ikke jeg mye der, nei. Ja, vel. Du skal ikke bore på høl der, da. Og ble den så kort, ja. Følte ikke med dere der nå. Nei, det derfor jeg kommer nå. Nei, men jeg tenkte vi skulle ha litt jern ned, så. Og så opp for oss å støtte opp oppi der. Nå ikke noe å snakke om vekt lenger. Nei. Uff. Her har du batteriet av alle. Jeg svetet ikke min delenavstage. Nei. Bak, for vi må se hva stålene dine kommer først. Ja. Du kom til å jobbe her, nei? Nei, jeg gjorde ikke på dere, for det såpass mye rammer I veien. Ja, men. Du trenger ikke noe for å stive etter bilen. Gjør du ikke, nei? Merke på den. Kom til den bortesten. Vi gjør å hoppe, da. Hoppe ikke mer, nei. Det så bra veier, jeg fatt. Man legger ned den litt på uansett, ja.
Ja, det om å få til en bil som vekker litt oppsikt da. Og som ikke bare rå I utgangspunktet, men ser også rå ut da. Og fargen tenkte jeg skal være sølvfarve I utgangspunktet. Det skal bli fint. Det det som meningen, at det blir et blikkfang da. Hallo! Hallo! Ja, hva? Hvor dreier jeg? Ja. Styringa? Må til. Jaha. Aldri fornøyd med noen ting. Nei, hva? Topplokket har jeg jo levert inn til en Tore Topplokk, som vi kaller. Ja. Spesialisert seg på topplokk-porting av kanaler og innsug eksoser I topplokk for å få motoren til å puste ordentlig. Fyder du skinn? Nei, jeg har ikke... Men da skjer det en liten kant her da. Ja, det blir det litt bremsing, vet du. Ja, det gjør det. Det må du porte litt mer. Samme med pakninga. Ja. De har jeg. Sånn cirka halve dungen der du har tatt ut av. Ja, så cirka... Det så pass. Det er mye masse. Kan være mer også med innsuget. Ja. For det Ja, det blir bra flowing da. Ja. Skal få bra. Ja. Inni fra venstre mot høyre. Geir Haugen jo en nyttig mann da. Han jo helt lobotommel på datastyring og motorstyring da, vet du. Han Geir, har jo et kjempebra skitalent da. Men han trenet seg helt tom da, og da mistet han motivasjon. Så kom han heldigvis over på bil I stedet da. I stedet for at idretten skulle komme ta han og ødelegge han, og så ble det normal annet. Bare, ja. Da. Ja, fin. Så her, vet du. Den ordentlig. Ja, fin. Skikkelig trøkkboks, ja. Hva ser ut da? Ja, her portene som heter til toppen, ikke? Eller var det de som var til V-partiet? V-partiet. Her til toppen. Ja. Veldig galt, ja. Ja, hva som passer I bilder, han? Vi snakker ikke høyt om det på ting koste. Nei, kanskje han hjertet skal se det, ja. Ja. Du må ha fått av salongbord nå, det noe bra, da. Jeg vet ikke helt om det vil gå opp I opp her nå, med at jeg fikk med salongbord og den nere bilen hennes da. Jeg vil tro at kanskje jeg har litt å gå på etterpå. Det meget mulig. Jeg hadde et møte med meg selv da, hva jeg skulle gjøre her da, vet du. Så ble jeg enig med meg selv da, at I stedet for å begynne på 50, det var litt vel rått det, synes jeg. Ja. Så jeg måtte dele at jeg begynte på 30, og så ja. Inne det på 33 da. Ja. Ja, det 30 oppover bakkene her, da. Så hvis jeg skal kjøre fort da, så jeg får ta resten på turtelleren. Det vanlig å kjøre det, ikke? Nei, hva så? Hvordan er det 200 mil? Stor høkkert. Hvordan er det med VA-hold, eller? Ja. Hva tror du? Men vi har jo ikke så mye å feste I når jeg skjærer ned den her nå. Nei. Du må nå... Ja, her må den bare bli skjær igjen. Ja, det bare prøve, og så ser vi om det blir rett eller ikke. Ja. Jeg må nå begynne en plass. Det ikke noe spekler. Oi! Hva det nå? Om bakken. Andre del. Ja, ja. Tåler sikkert mye dere der, så. Ja, men her sånn... Om det gikk sånn, så setter vi bare I noe annet og noe annet instrument. Finn da mer instrument, vet du. Ikke det skal stoppes. Nei. Nå må det. Høyre han full! Hei! Står det vann? Ja. Står det mye vann, da? Ikke vann for mye, for da blir det tungt å bære, vet du. Nok! Ja, nok. Så. Det jo litt litt farlig, så vi må oppi mest mulig for å spare noen vendinger, da. Sånn. Kjøla han, da. Da ble ansatt med en gang som vasking, men det var fint at det ikke... Ja, vi pusset stue og greier, vet du. Innedag, hver fredag nå. Men du sier det ikke bort. Jeg sier at jeg ikke får til her til kjøla, altså. Sier du det? Ja. Jeg på storskoen her, på med linje.
Nå er det bare å begynne å monte. Ja, har du begynt så små her nå, så jeg skal ta siden her etterpå nå. Ja, nå lurer jeg på hvordan må dere spørre. Det verneutstyret, det avtrekket. Avtrekket? Verneutstyret, altså jeg lukker moren som pusser gjennom nasen, så er det hårene som går igjen. Da er det flere orden. Det skinner gjennom, ja. Hør det? Nå skal vi ha grunna. Nei, men ta flere strøk. Da blir det. Da ta varmepistolen. Hurtig tørking av, så blir jeg i orden. Ligger skuffa. Jeg likte oss det, ja. Arbeid, vet du, da har de sånn jævla stor sånn sentral støvsuger, han som på mottakalkoen, vet du. Da var på støvsugeren en dag. Ja. Nede i støvsugeren, så var de sånn støvsuger tastaturer på maskinen. Og så for de knappene. Og han er sånn kløpper på data, vet du, så sier han. Skal vi se? Ja, det er kanskje ikke jeg bare bruker mest, altså. Hallo! Hei! Her kommer jeg med noe av rettur også. Jeg har noe å dele. Jeg har funnet den, ja. Det er her når du klipper sånn, ja. Da må vi... Jeg skal ha denne der. Dere til frontruta. Det er ikke sikkert du har dem opp. Det er helt plassklipp, Sofie. Da må vi bestille opp den utenom. Det var dårlig med. Ja. Nei, men da er det greit med den. Dere her er vel... De skal ha her til listverk, ikke? Jo. Jo. Da tar vi en nabba av dem. Ja. Jeg har. Jeg er foran på skjermen. Har du ikke annet? Jeg kan trikse hjemme. Jeg orker det å vinke, altså. Jeg skal ha det i dag. Og det er når han tegner selv, tenker selv og bygger selv. Så det er veldig artig for oss å få sånne utfordringer. Men samtidig så stiller han veldig høye krav til kvalitet. Nøyaktighet. Men gjennom den prosessen han har holdt på med nå, så har han klart han har funnet ut og vet hva han vil ha i veldig ofte tilfeller. Det overdimensioneres og det forsterkes. Ja, det er med turbo på innre. Ja. Ja, da passer han rett inn, tror jeg. Går rett inn. One size fits all. Ja, ja. Skal du ha penger også? Mm. Ja. Nytt å begynne med. 2684,50. Greit, Jon. Nå skal jeg hjem og skru. Greit, ja. Ha det bra. Ha det. Tilpassing av register. Det er mye proksjø når man skal gjøre om fra enkeltkjær til dobbeltkjær. Mye som skal klaff. Kurt Felgen, som jeg kaller den, skal lade dekkservice. Han har hjulpet meg mye. Han har vært her mange ganger med felger og dekk og prøvd ut da, for å finne den rett typen da, som skal være på den bilen. Da. Det tror jeg blir rett, da. Det tror jeg også. Og det går helt på normen, sånn. Når det gir i forhold til felgbredden, så matcher dekket helt som det skal være etter boka. Stilig. Her har vært virkelig bra. Ja, det er helt rått. Sånn fungerlig. Får du sekken, da? Vi skal nå få det. Det ser du med resten, ja. Dere er ferdig polert også. Her ville han at vi skulle slippe ut litt her, ja. Porte ut litt. Mm. Og så, for han var ikke sikker på om han kom til helt inne og sves her, så han ville slippe ut for å se om det var svesa for langt inne. Nå begynner han å ligne litt. Ja, tøft.
Hvorfor var han? Jeg gikk ned I stolen. Gjorde du det, ja? Jeg kan være med. Yes! Vil du? Ja, vi får se godt det, men de ser jo litt lav ut her, det original. Det spørs om vi må bygge opp en litt nå. Så nå holder jeg på å koble bensindysene her. Det som I hele tatt skal styre motoren. Og det skal kobles inn på hjernen her da. Alt I en og samme hjerne. Vi ser hvordan det tar seg ut. Ja. Sånn. Sæter hvis du litt langt bak. Der ja. Nå skal vi ta opp panseret her nå. Ja. Så du kan sette deg inn og få bremse med. Greit. Det mjukt. Ja, men det går an å ha stivere foringer. Ta for å se hvor henne gir seg med den, så kan vi øve sterk. Ja. Det skal vi Ja, du har byttet av motor, men hva har du gjort med bremser og forstyrringer? Bremsene er jo Wildwood. Bremsene her da, mye større skiva og alt det der. Så kraft av lager var det jo, ble jo suttet på andre spindler da, samme som 1.24. Foringen her ligger ens, 1.24. Og stabstager også fra 1.24. Så jeg prøver jo original stabstager før sluttet, men han ble vært for løs I fronten. Så har du noe senkesettfjære, vet du? Senkesettfjæren, ja. Og støtdemper også. Pony-demper ja. Og bruen her, de veldig likens på alle Mercedesene, bare at det forskjellige foringer inni de. Så der for de sterkeste foringene som fra 124-en da. Det samme fra 200 til, ja, det vel opp til 500 I. Her har vi den ventilen som styrer turbodrykket. Det går slange fra V-skretten her, og så en slange fra kompressorhuset på turboen her. Og da her er koblet opp mot hjernen, så vi går inn på PC-en, så justerer vi turbodrykket derifra, så vi kjører ned effekten for gatebruk. Så kan vi se hvordan vi gjør det på PC-en her så. Ja. –120, det liksom null, altså det absolutt trykket. –Det atmosfæretrykket, da. –Atmosfære, ja. –Ja. Skal vi si 120 null, og 220 en kilo. –Ja, det maks, cirka, får vi ikke over det. –Nei, altså det noe som vi kan sverdige av I veggen her, da. –Ja. –Ja. –Ja, da har jeg ordnet et nytt vognkort på bilen. –Ja, men. Og det som litt viktig nå, at du bruker bilen her med litt fornuft, da. Det blir en ny hastighetskode på dekka. Da måtte du få en høyere toppfart. Yes! Hva I orden? Vil du ha en mus på kina, eller? Og det der, og det der. Der det fint, ja. Hjertelig nå. Lykke til. Ja, takk for det. Jeg har det fælt nå når jeg skal fære han, og det kan jeg få der det. Ja. Det jo noe liksom jeg skulle ha vært med.
Det er noe sånn, det er noe forskjell på folk, du. Ja, ja. Ja, hallo, Grete her. Ja, hei. Hvordan gikk det? Har den registrert? Anger, vi kjører en snartur opp på Lånkebanen. Vi må prøve bilen litt rann. Greit. Du må få lov til det, da. Nå har jeg nådd målet, så nå er det bare artigheten som er igjen nå. Skal vi ta en liten runde rundt her nå, så. Så får vi se hvordan det går. Nå skal vi ta drapåret gjennom svingen her nå. Nå er det langstreken. Her er det skummelt fartøy og bløkk. Glir den lett på fronten, kjenner jeg. Så får du bare gåsund nå, litt senere. Da må du bare forbedre ting. Den er rå. Han går godt, ja, det er sikkert. Jeg vil se en som kjører bra. Her går det godt. Han er desperat nå. Han er desperat nå. Det er sprengstå fra meg. Ut av svingen der. Jeg tenkte jeg skulle gå på tvers hele veien. Du har råd. Ja, men du klarer hvis du... Ja, jeg er torsa holdning vaknet. Men vi har nå sett mye biler som går her på banen. Ingen som har sånn drag på langsiden og går sidelengs og sånn. Ikke sjans i det. Så her må bli killer, vet du. Nei, målet er nå. Ja, det er sikkert også. Det er selve da, så det ser rett ut. Kjenner jeg fotene, altså. Han overrasket meg, altså. Ja. Nei, den er artig, ikke? Ja, men det er sånn det skal være, og det skal være også. Det er nesten tørs å gi fru, altså. Ja. Da først det er rått nok. Ja. Bra. Kjempefin den og den der. Du er egentlig ganske flink. Synes du det? Hvis vi satt lang tid! Ja, jeg regnet med det. Jeg tenkte egentlig ikke jeg skulle fortelle det. Nei. Det er vanskelig å ha med å gjøre etterpå. Men nå er vi ferdige nå. Jeg vurderer jo å flytte inn i huset igjen nå, eller? Ja, jeg har sendt adresseforandringen. Har du det? Skal vi ta inn gjestesenga igjen nå? Så det... Ja, ja. Nei, men det er noe bra, det er koselig. Nå er det håp. Det er håp, ja. Ja.